skal du få høre historien om Bambi. Og du kan selv følge med i boken din. Når du hører denne lyden. Så blar du om til neste side. Og så begynner vi. Det var vår, og det summet av liv i skogen. Alle snakket om det som hadde hendt. Det har nettopp skjedd. Har dere også hørt det? Borte i skogholtet. Kom og se! En skjære fløy forbi den gamle uglen, som satt og halsov på grenen sin som den pleide. Nå må de våkne, uglefar. Vesleprinsen er født. Skynd deg og kom! Uglefar likte sjelden å bli forstyrret under middagsluren sin, og den varte gjerne hele dagen. Men denne nyheten fikk han på vingene i en fart. Det er jo tross alt ikke hver dag det kommer prinser til verden. Da fuglene og dyrene forsiktig kikket inn i den innerste skyggen i det tette skogsnaret, fikk de øye på en nyfødt hjortekalv som lå og sov ved siden av den stolte moren sin. Hun ga ham en kjærlig dult med mulen og hvisket. Nå må du våkne. Det er besøk til deg. Kalven åpnet øynene langsomt. Så reiste den seg på skjelvende ben og så med store øyne på alle dem som hadde kommet for å hilse den vesle prinsen. En blid liten kanin som het Stampe hoppet bort til moren og spurte: Hva har du tenkt å kalle den der for noe da? Jeg tror jeg vil kalle ham Bambi. Bambi? Ja, men det er et pent navn. Og dermed forsvant både Stampe og alle de andre, slik at prinsen kunne få ro til å sove. Da sommeren nærmet seg, var prins Bambi sterk nok til å lære resten av skogen å kjenne. Og en morgen tok moren han med ut av skogholtet der han ble født. Han var mye større på bena nå. Og rett som det var, spratt han av gårde for å se på ting han aldri hadde sett før. Hei, prins. Hei, prins. Koret av stemmer kom ovenfra. Bambi kikket opp og fikk se en pungrottefamilie som hang etter halene sine slik pungrotte pleier. Det var noe nytt for Bambi. Han snudde og ventet på hodet, mens han lurte på hva som var opp og hva som var ned på disse merkelige dyrene. Like ved hørte han også en annen stemme. Hei, Bambi! Det var Stampe, som var ute og gomlet kløver sammen med familien sin. Kan ikke vi finne på noe morsomt da? Det synes Bambi var en god idé, og han prøvde så godt han kunne å holde følge med hoppene til Stampe. De to vennene kom forbi noen fugler som satt og kvitret på en gren. Bambi kikket nøye på dem. Det der, det er fugler. Prøv å si fugl. Bambi trakk pusten dypt inn. Fugl? Stampe hoppet høyt til hver seg henrykkelse over å ha lært den vesle prinsen et nytt ord. Da kom det en stor og vakker sommerfugl og satt seg på halen til Bambi. Fugl? Bambi var stolt av seg selv, men Stampe fniste. Det der er ingen fugl. Det er en sommerfugl. Bambi ristet forvirret på hodet. Så fikk han øye på enda flere slike farveglade tingester. Han bøyde seg og luktet på en av dem. Sommerfugl? Stampe lo igjen. Nei, Bambi da. Det der er en blomst. Er den ikke pen? Akkurat da stakk et svart og hvitt lite ansikt med to tindrende øyne fram mellom blomstene. Pen blomst. Det hadde ingen kalt et stinkdyr før. Stampe lo så han nesten falt på ryggen. Det generte lille stinkdyret bare smilte. Ja, ja. Det er greit for meg. Han må gjerne kalle meg blomst om han vil. Det gjør ikke noe.
Sent på sommeren tok moren Bambi med ut på de åpne markene. Hun var veldig forsiktig og været omkring seg hele tiden. Du må alltid være på vakt når du i åpent lende, Bambi. Det ingen trær å gjemme seg bak der, og ikke noe skogholt som kan skjule deg. Da hun var sikker på at det var trygt der ute, lot hun Bambi få løpe litt omkring som han ville. Og han oppdaget til sin forundring et annet lite rådyr som lekte i gresset. Hun het Faline, og hun og Bambi ble snart veldig gode venner. En tidlig høstdag, mens Bambi og vennene hans lekte som best ute på markene, kom en stor kronhjort løpende ut av skogen. Det var selve skogkongen, og han gjorde tegn til at de måtte komme seg unna, alle som en. I det fjerne kunne Bambi høre skarpe og skremmende smell. Han og moren styttet av gårde og gjemte seg i det tette skogsnaret. Bambi var redd. Først da det var blitt helt stille, våget han å løfte hodet. Jeg skjønner ikke dette, jeg, mor. Hvorfor måtte vi løpe vår vei? Moren speidet ennå en lang stund bortover stien de hadde fulgt. Så vendte hun hodet mot Bambi. Fordi det var mennesker i skogen.